Ja, jeg måtte ta en pause og se litt ekstra lenge på balletten. Det er nesten litt vemodig dette her. Sommeren står på hell, som dere vet. Det er vårt siste show i aften. Men humøret er på topp likevel hos oss, og jeg håper også hos dere. I og med at jeg presenterer vår første gjest i aften, Kari Simonsen. Si meg en ting, hva var dette for noe? Det var en sexy entré. ja, det så jeg. Men det er en ting jeg lurer på. Hva tenkte du på når du gjorde den entréen der? Sex. Ja, men det må da finnes andre ting enn... Men sex? Jeg gjør ikke det da. Nei. Ja, men du mener altså at det kan aldri bli for mye av det. Det lager stadig revy av det. Selv om det kanskje blir litt fy av det. Sex. Mange jomfru er blitt missadet. Det blir stripping og tilsadet. Og Tom Jones er helt klissadet. Sex. Det lille ordet baner veien til suksess. Med hjelp av hotpants. Baby doll. Neglisjé. Og hun der Gryne Molvik, hun er belladet. Ja, og Wenche Myhre er et smell av det. Og grannemannen du har, hun er et fjell av det. Sex! Toralf Naustas lille grå lukk har det. Og Lill Lindfors har jo nok av det. Kjell Tue, han er et sjokk av det. Paul Temple da du. Han har blitt stor av det. Og bra. Og Liv Ullmann. Hun er blitt mor av det. Ja da, og Rolf Kirkvåg. Han tror han har det. Og Kari Simonsen, hun er et fossevel. Og Rolkus Nilsen, og da, han har, sier han selv. Alle Beatles trudelutter har det. Ja, og Rakel Vels Kinaputt har det. Og Vesensten, og de strutter av det. Yes. Med Dillen smiler tyst til den. Ja, og Miss Kitty har bryst til det. Ja, han lille fest, du sa det. Ja, han har sikkert lyst til det. Sex. Alle eventyrenes huldre har det. Ja, og Sylvia Brethammers skuldre har det. Og Erik By, han pleier å buldre av det. Sex. Ja, guden Eros blomstret i hvert ukeblad. Og ned i VG, der blir den til. Og Dagblad, de får jo brever om det. Og hun, Julie Ege, hun lever av det. Ja, fra evighet og til evighet er det en ting alle kan og vet. Det er sex. Det var en sexy sorti.